Skal vi ta fordelene først da, så det er jo det kjekkeste. Så er det at det er veldig lite og handy apparat å ta med seg ut. Og at du har samtidig muligheten til å bytte linse og kan ha med deg masse forskjellige spennende optikk. Alt fra de videste vinklene til telelinse. Kan jobbe med litt extender og sånne ting, så kommer du enda tettere på og bruke sånne spesielle fotolinser som kan skifte fokus og tilskifte objektiv og sånt. Mye spennende. Makro i alle mulige varianter, så det er i hvert fall en mulighet. Og så har du i tillegg den fordelen med Spillerflex, den har veldig stor sensor, bildesensor. Den tar opp bildet, den er stor, og da får du det som heter lav dybdeskarphet. Det vil si at at bakgrunnen blir veldig uskarpe, mens og forgrunnen er også uskarpe, mens det som du filmer da blir da veldig fokusert i bildet, og du det ser veldig ut som kino dette her da når du filmer. Det ligner på kinofilmopptak. Så er det jo ja, bildet det kan man jo men i forhold til disse store TV-kameraene så er det dette her billigere. Denne kameraet har også veldig fin farge og fin dynamikkomfang. Det vil si at bildene som du filmer, de ser veldig naturlig ut, sånn som du opplever det når du er ute og ser verden med øynene dine. Der er det bedre enn mange av disse vanlige videokameraene, synes jeg da. Så har vi da ulempen da. Og det er jo noen av de også. Dette er et vanskelig kamera å bruke. Mye vanskeligere å filme med enn et vanlig videokamera. Og det er først og fremst på grunn av den store sensoren og den lave dybdeskarpheten som vi snakket om i sted. Det gjør at du må finne fokusen veldig nøye. Du må finne akkurat der hvor det er skarpt. Stille det inn, og så passe på at de som blir filmet når de beveger seg, at du liksom klarer å følge etter. Og det er fryktelig vanskelig av og til. Så det er det man må øve og øve og øve, og virkelig få det til å sitte i fingrene. Så en annen ulempe er at mange av disse her kameraene har sånn moiré, altså at plutselig så kan det bli sånn støystripe og forstyrrelser i bildet når du filmer ting med masse fine detaljer, linjer og sånn. Du kan få støv på sensoren når du skifter linse. Det kan være sensorfeil, at det liksom blir sånne hvite prikker som lyser opp midt i bildet ditt, som når du, i hvert fall når du filmer på høy ISO-verdi. Og så er det lyden da, som er også vanskelig å jobbe med på de fleste av disse her spillereffektskameraene. De fleste har ikke sånn hodetelefonutgang, så du kan ikke høre lyden mens du er i opptak, så du vet ikke om du har fått lyd før du kommer hjem igjen. Det er fryktelig dumt hvis du ikke hadde den lyden som du trodde. Så jeg jobber ofte med å ta lyden på en sånn ekstern opptaker som du gjør akkurat nå da. At du tar opp lyden på en egen boks. Og så setter man lyd og bilde sammen når du kommer hjem igjen. Det går også an å ha en ledning fra den eksterne boksen inn til kamera, sånn at det er lyd på begge to da. Sånn at, og da har du lyd på den eksterne boksen til for den ledningen skulle ramle ut eller noe sånt da. Så er det mange knapper og sånn, og menyer, du må gå inn i menyer for å stille ting. På videokameraene så er det ofte gjort sånn at knappene og sånn er liksom på utsiden og lett tilgjengelig og beregnet til å filme, mens her må du kanskje inn i en meny og stille om ting for å få det sånn som du vil ha det. Ja, det var en del av ulempene da. Jeg kan fortelle om litt annet tilleggsutstyr som kan være greit å ha i tillegg til lydopptaker og forskjellige linser. Ja, et veldig viktig tilleggsutstyr er jo et ND-filter som du kan sette på linsa di som demper lyset inn i kamera, fordi at når du er ute og filmer på dagtid så har ikke disse her kameraene innebygd sånn filter. Det blir for mye lys i sol for eksempel, altså, da må du blende så veldig igjen at da mister man hele det poenget med at det er liten dybdeskarphet, for da har du så høy blender at da blir det allikevel lav dybdeskarphet.
Og av og til så kan du ikke blende nok igjen heller. De må ta sånn kort lukkertid for å få det til å fungere, og det er jo også ganske ugunstig. Så et ND-filter, det er veldig viktig å ha, og det kan man gjerne ha to eller tre forskjellige styrker på det, og så hvis man har råd, så kan man kjøpe sånne variabler som ND-en kan varieres underveis da. Det bruker jeg veldig ofte. Så utenom det så er det vel bare sånne vanlige ting, sånn som regntrekk og enbeinstativ og har litt masse forskjellige linser og sånne ting. Og masse batterier når du er ute og går sånne lange turer, for batteriene er ikke store, men de er veldig dyre, så det må man ha nok av. Eller så er det jo et lite kamera, så man kan jo leke seg med sånn med å sette kamera fast i forskjellige ting, sånn som prøve å få kameraføringer, sette det fast i hjemmebygde skinner og lage litt sånn små steadicam ting hvor du snikker sammen planker og sånt. Det er også